Vi er i Østerfjorden ved Risør, rett nord for Store Vardøya. Der finner vi en av Risørskjærgårdens mest kjente uthavner, nemlig Perleporten. Det er navnet på sundet mellom Store og Lille Vardøya. Vi tenkte å gå inn fra nord, som er den trangeste passasjen. Det er egentlig bedre plass sør via Vardøysundet, selv om det her ser litt skummelere ut på kartet. Det er midt i fjellesferien, og vi regner med at det er helt fullt av båter her, men likevel, vi må innom og kikke. Thank you.
Det var vel som vi trodde. Her er det helt fullt, bortsett fra noen jolleplasser. Vi konfererer med vårt reisefølge, Anne og Trond, for å sette kurs mot neste uthavn. Det var inte någon.